det her jo kanskje det den største muligheten til å komme i et tverrfaglig miljø hvor du virkelig kan gjøre fundamental forskning samtidig som du kan gjøre innovasjonsdrevet forskning med nye labber, ny instrumentering. Livsvitenskapsbygget er veldig godt egnet for å dyrke fram den type forskere og forskningsmiljø. Jeg gleder meg veldig til selvfølgelig nye, fresh lokaler, men viktigere er at vi kommer i et miljø hvor vi har samlet de sterkeste universitetsmiljøene i Norge og den mest avanserte helsetjenesten i ett og samme bygg. Så du får utrolig mye kompetanse rundt akkurat det vi driver med på ett og samme sted. Det tror jeg blir et fantastisk sted å jobbe. Vi kan samle den aktiviteten vi har i dag på fire steder. Både forskning og diagnostikk, hvor vi undersøker pasientprøver, på ett sted. Vi får større og mer robuste deler av avdelingen, som kan levere både diagnostikk bedre og forskning bedre. Det er veldig stort å få lov til å være med på dette store visjonen som livsvitenskapsbygget skal være, da. Å fremme metoder for fremtiden og utviklingen deretter. Se fremover for å da nettopp skape de metodene og behandlingene som kan redde liv, da.